reisende året. Fyll av kveisa og brylkrem i håret. Jeg skulle mønstre på min første båt. Forlot Norge og ei mor som sto og gråt. Det var i Antwerpen jeg gikk ombord. Maskinrommet var spennende, så motoren var stor. På dekk var det røstet og trist. Jeg bestemte meg for å bli maskinist. Na na na. Na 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 na. Na na na. Var liten og verden stor, og maskiner sjølve hjertet ombord. Det krever stell og det krever pass, og det krever en maskinist på sin plass. For sjøl om skipperen på brua har høyeste rang, så er det maskinisten som holder hele i gang. De sa det var helt utrolig, men for Gud og maskinista er alt mulig. Na na na. Na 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 na. Samtidig vær ung og kåt var ofte hardt og brutalt. Mange ei historie kunne fortalt. Ja, det er i hvert fall sant at jeg mangt et eventyr fant. Og det er ikke noe å skryte av, men jeg har seilt på alle kanter.